manna. Ja, ja, ja. Hallo. Smakker det så trøtt? Det ikke så nemt tatt av det. Det en fyr av meg. Bak på seg litt hit. Vi skal ha noe til eftertiden, altså. Ja, ja. Ja, etter hver så ut. Så helt sikkert. Ja, ja. Det da. Takk for det. Velkommen til Forta Høvestadføringen. Takk, takk. Velkommen til Fredrik Vikinga Hovestad. Han mente det alt. Ja, han mente det først år. Det var godt smitt. Thank you.